Da kampen mellom FUO og Ullkisa 2 akkurat ferdig. En viktig sekspoengskamp. Vi står her med målskårer, og kampens eneste målskårer, Mats Rismo. Hvordan vil du oppsummere kampen? Nei, jeg vil jo si at det en slitekamp i dag. Vi jo litt heldige at Kisa får en utvist her også ganske tidlig. Og så det jo deilig da, med en enhetsseier. Ja. Ikke beste kampen fra vår side, men å vinne på en dårlig dag en god egenskap til den. Ja, hvordan målet ditt kom på overtid? Hvordan vil du forklare målet? Nei, det vel Niklas som kriger med seg ballen ut på høyre siden, altså spiller inn, så går han forbi Kim. Så jeg vel heldig å stå på bakerst og tapper den inn. Det ditt mål. Andre mål for sesongen. Hvordan føler du sesongen har startet for deg og FUO? Nei, altså det var jo tøft da, de tre første. Det gjelder oss Nyøviklyn og Elverum, men kanskje litt lettere kampprogram nå fremover, men lett blir det fortsatt ikke. Det tøffe kamper, og jeg ser at det jevnt i alle matcher som spilles i avdelingen. Da sier vi takk til Riese.